Fire ungdommer og en dataingeniør I NRK ved teknisk uheld blitt omdannet til elektroniske TV-signaler og blir ufrivillig en del av de programmene som zappes til og fra på en delvis defekt hytte-TV på Geilo. Dette får vi vite mer om I denne episoden av... Marken igjen I natt, ja da. Ja. Jeg sluttet å bekymre meg om det noen mark her eller ikke. For hvis den hadde hatt lyst til å spise, så kunne den gjort det for lenge siden, ikke sant? Kanskje vi kan spise den? Ja, for I Kina så spiser folk mark, sant? Hæ? Ja, ja, Marco Polo. Nei, glem det. Altså, jeg holdt på å bli gæren av å bare spise sjokolade hele tiden. Hva det, sheriffen? Jeg håper ikke det noe I veien med chilien. Kokka syk, så jeg har laget den selv. Hvorfor spiser du ikke da? Jeg har fulgt oppskriften helt nøyaktig, det beste du vet. Chili, karne, en teskje vann og en liter I tabasco. Eller bare omvendt. Hva skulle nå det der være godt for, sheriff Ben? Den prøvde å drepe meg først. Det jo bare en bolle med chili, og ikke Billy the Kid. Jeg vil heller møte Billy the Kid enn Chili the Kid, hæ? Et vanntak, og det fort. Nå husker jeg hvorfor jeg ikke hadde vann I chilien. Brønnen tom, jeg har ikke noe vann. Hva? Brønnen din også tom? Ja. Da det kris her I byen. Alle andre brønner nemlig også tomme. Hva gjør vi da? Det første som skjer sikkert at myndighetene benytter vannmangel til å sette opp strømprisene. Men vi har jo ikke noe strøm. Ja, vannavgiften, da. Ja, vi har ikke noe vann. Bøffelskatten, da. Hva har bøffelskatten med vannavgiften å gjøre? Ingenting, men noe må jo myndighetene sette opp, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Ja. Stakkars myndighetene. Deres vann, var det så? Ja, fordi noen dyttet bort til han på restauranten slik at Ulla holdt på å skvulpe ut, sier han. Var det ikke slik, Gunnarsen? Ulla holdt på å skvulpe ut? Hvem denne Ulla? Min elskede. Jaha, din elske, de elsker et glass vann som heter Ulla, eller så? Jaha, ja, jeg personlig så jeg også glad I å ta meg et glass vann når jeg tørst, men å gi det et navn og opparbeide et personlig følelsesmessig forhold til det ikke det å gå litt langt da, Gunnarsen. Men de skjønner ikke, doktor. Nei. Ulla, hun en mikrobe, hun for liten til å synes med det blåtte øyet. Men hun så forferdelig søt. Ja, søster Ramona, jeg lurer på om de skal ringe opp til psykiatrisk spørsmål. Det ledig der. Selvfølgelig, doktor. Var det noe mer? Ikke før I kveld. Ja, så var det oss da, Gunnarsen. Ulla, kan du fortelle litt mer om denne Ulla? Ja, du skjønner. Ja. Ulla og jeg, vi var kjærester I våre forrige liv. Ja. Vi var pinnsvinn og levde I en hekk på en campingplass I Skåne. Ja, nettopp, ja. Vi snakket svensk, ja, altså pinnsvinn-svensk, ja, ja. Og drakk melk fra en skål som turistene satte til oss. Ja. Vi var så lykkelige. Ja, jeg skjønner. Ja, det var det selvfølgelig. Ja. Fortell, fortsett, ja. Mm. Ja. Så en dag, I 1971, da vi... Ja. Skulle se til hvem som kunne løpe fortest over motorveien, så ble vi overkjørt av en trailer. Uff da. Jeg ble gjenfødt som et menneske, og Ulla som en mikrobe. Jeg trodde jeg aldri skulle få se henne mer, ja, doktor. Mm. Men så plutselig en dag, når jeg skulle ta et kaldt glass vann fra springen, så hørte jeg plutselig stemmen hennes, doktor. Jaha. Jeg hørte stemmen. Fra hodet deres, sa går jeg Nei, fra hjertet mitt, doktor. Jaha. Og siden så har vi vært uatskillelige. Jaha. Jeg har henne med meg overalt. Ja, nettopp. Åh, vi har det nesten som I gamle dager. Vi tøyser og tuller sammen, og jeg forteller om noen bøker jeg har lest, og hun forteller meg om sinte bakterier som... Sitt, doktor! Ja. Sitt! Bli sittende! Ulla! Ulla? Ulla, hvor du? Hallo? Ulla! Ulla! Hold ut, Ulla! Hold ut! Hold ut! Jeg kommer! Han kommer, Ulla! Han der. Ulla. Det gikk bra. Ja. Doktor? Ja? Kunne fått sett på Ulla mikroskopet der borte. Har nemlig aldri sett den I full størrelse før, skjønner du? Ja, jeg vet ikke helt om det. Vær så snill, doktor. Vær så snill. Siden de sa vær så snill. Ja, de får bli med bort her da. Ja. Ja, vel, du får be henne komme seg opp på denne her da. Hørte du hva doktoren sa, Ulla? Kom inn nå. Ja, kom opp sånn. Sånn, ja. Flink. Vær forsiktig. Ja. Jaha. Ja, får vi se da. Altså, hvem av alle disse det som kan være Ulla da? Huh.
far åt helvete gubbjävel, låt Oskar få titta. Det stämmer ju. Hon snackar svensk. Jag hann bara om att få snacka med dem. Så gott att se dig. Ja, du ser jättesöt ut. Älskling. Noe å drikke, men fort! Noe imot å fortelle meg hvorfor du gjorde det der? Hva da? Altså, du spyttet ut noe å drikke for så å be om noe å drikke? Jeg viser at jeg var tøff. Få munnfull vann til frokost. Løpe hele dag gjennom ørken i blendende sol uten å svelge. Spytte ut etter solnedgang. Da jeg blir fullverdig av pasekrigel. Ikke stekes på bål, men... Få bra lønn, bra pension, og så masse dame jeg vil. Hikkende ekon er lur som bare det. Høyte fyller, hva var det? Ildvann. Ildvann? Hva smakte jævlig vann av det? Ja, det eneste vannet vi har, vi har tom brønn. Eneste vann? Eneste vann. Du ikke har vanlig vann? Ikke har vanlig vann. Ja, men da har jo... Da har jo... Det er stekt på bål, du sa, he? Ja, det var det! Vann? Det minner meg om noe. Vi har jo ikke vann her. Vi har blitt sultne. Vi har spist sjokolade. Men vi har ikke blitt tørste. Hvorfor ikke det? Ta det rolig. Det er sannsynligvis bare ren og skjær mangel på logikk. Og det skal vi kanskje være glad for. Hadde vi drukket vann i vår tilstand som elektroniske TV-signaler, ville det kanskje blitt overledning og TV-en tatt fyr. Og jeg tror simpelthen ikke det er noe brannslukningsapparat i denne TV-en. Apropos mat nå, er jeg så lei sjokolade at jeg kunne spist hva som helst. Du, tror dere mark er spiselig? Jeg hørte den der, ja.